Vi snakket litt om Alexander Rybak, som jo da har skrevet denne her russelåten til Bærumsbussen, da Atlantis. Ja. Jeg kjenner en annen jente forresten som faktisk var russ ute i Bærum. Som jeg tror vil gjerne gjenoppleve. Dette er Synnøve. Ja. Var det Bærumsruss du var, eller? Du, jeg var showsjef på Nadderud, ja. Jeg sier ikke årstallet, men hei hå hå. Men det vil du gjerne være om igjen. Skal jeg fortelle hvor jeg er nå? Ja. Hvis jeg sier at du går til et hemmelig sted i Oslo, ringer på en dørklokke med et hemmelig navn, da er du inne i, hvis du får slippe inn da, som jeg fikk nå, i det aller helligste, Melodi Grand Prix-kongen over alle, in the world, in the universe, Alexander Rybak. Jeg er på morgenstund hos han. Også bra. Veldig hyggelig. I russedress. Nei, det var det. Det som er litt pinlig er at hvis jeg sier nå at en kvinne er hjemme alene hos Alexander Rybak, bar overkropp, undertøy og stive brystvorter. Nei. Jo, det er jo det nå. Ikke undertøy å ha på det her. Du har stive brystvorter, sitter i bar overkropp med en Calvin Klein-truse. Fordi jeg har nettopp våknet opp, fordi en gang i måneden så funker ikke alarmen. Og da er jeg glad for at dørklokka funker, altså. Ja, og du kledde ikke noe spesielt mye på deg når jeg kom, eller? Jeg vet ikke hva du er vant til, med datene. For det her er ikke undertøy, det er bare veldig lang, hva heter det, veldig lang shorts. Ja, men dates... Dette er et intervju, det Rybak. Ja. Du, vi har akkurat hørt russelåten fra Atlantis-jentene som du har skrevet. I 2009 så vant du med Fairytale. Det var tidenes russelåt. Du vant 16. mai, natt til 17. Så hørte man over hele Norge. Ja. Men hva tror du om denne Atlantis? Kan den også ta like mye av? Jeg har virkelig ikke hatt noen store ambisjoner for det, annet enn at jeg ville at de jentene skulle kose seg virkelig mye til den låta. Virkelig hæla i taket. Så det er jo ikke akkurat en tekst som folk kan kjenne seg igjen i. Nei. 24 babes, og de heter Atlantis, liksom. Altså, det... babes og boobs og russetid. Ja. Men jeg har veldig lyst til å holde på med det. Altså, det er veldig spennende for meg å ta et liksom, dypdykk i nye sjangre. Ja. Du er på en måte, nå på sofaen her så ligger det 2 bøker med Ole Bull. Det er jo på en måte din store helt. Jeg har hele tiden sagt at jeg må begynne å lese de nå i sånn 1,5 år. Fordi det er 2 av de bøkene jeg har fått i posten da. Akkurat. Av folk som sa, det her må du bare lese. Så jeg må jo lese dem. Ja. Og det er faktisk min store helt da. Men jeg vet ennå ikke så mye om han. Nei, men det kanskje vi ta noen spørsmål neste uke på deg, Rybak. Ja. Men han spilte neppe inn noen russelåter, jeg tror. Jeg vet ikke hva de hadde der på den tiden. Nei. Det var nok liv og løye der også. Men du, er det nå sånn da at andre jenter som tenker, ja, vi vil også ha en låt av deg, vi skal løpe Grete Waitz-løpet. Kan nyskilte koner fra Trondheim ta kontakt? Ja, nei, altså, jeg tror jeg har veldig lyst til å bli låtskriver, jeg har alltid sagt det. Og det er veldig gøy å skrive for spesielle anledninger. Ikke sant? Som russetid, ja. Men du sa det, skrive for spesielle anledninger. For hvis du hører på Nitimen i neste time, så kan du høre litt mer, det er litt hemmelig, men litt mer om hva du holder på akkurat nå. For du skriver til spesielle anledninger, nemlig din nye plate. Ja. Det er jo ikke så hemmelig, det er jo en plate liksom. Og hver artist har jo en ny plate på gang hele tiden. Ja, men vi vil ha litt detaljer. Ja, litt får man, ja. Og så vil vi ha en liten kommentar kort nå. I avisene så står det at vårt Melodi Grand Prix-hopp, Stella, hun blir kritisert av svenskene for at hun har en plagiatlåt. At det egentlig er veldig likt denne Wacky Wacky-låten fra fotball-VM til Shakira. Ja, skal jeg ta svare på det? Ja, jeg synes at en plagiat, det er når man virkelig hører at nøyaktig samme melodi og samme akkorder har blitt hørt før. Mens at samme stemme, altså det er, man driver ikke og, man sier liksom ikke at Hanne Krogh er en plagiat av Bettan, eller at Bettan er en plagiat av Jahn Teigen på en måte. Det er, det er frekt og ufint. Ja, men det er... Ja, og litt kjedelig, da har man på en måte fritidsproblemer. Ja, det er bra. Vi har ikke fritidsproblemer, vi skal på lufta igjen etter 10:00, men før det så har vi noe som kalles inngangsspørsmål til dagens konkurranse. Ja. Det er da slik at lytterne må svare riktig på dette for å kunne gå videre. Og spørsmålet i dag, det blir her og nå lest av Alexander Rybak. Vær så god. Skal vi se hva som står da.
2 år har gått siden jeg vant Eurovision Song Contest i Moskva. Er det gått så lenge siden? 2 år har gått siden Alexander Rybak vant Eurovision Song Contest i Moskva med Fairytale. Og med seg på scenen så hadde jeg en dansegruppe som imponerte med en folkedansinspirert koreografi. Hva heter denne dansegruppen? Nei, det er jo ganske lett da. De har jo halve æren for at jeg vant. Ja, det var dine ord. Flott. Ja, flott. Jeg har tidligere vært hjemme hos Alexander Rybak, og der er det da Synnøve Svabø som er toastmaster, og til de grader. Har du fått stabla gutten på beina nå, Synnøve? Og han er klar for dagen? Han skal bare barbere seg, men det vil han gjøre etter han har vært på lufta. For han skal bruke høvel. Ja vel. Og så har vi spilt Xbox-spill. Barbere meg i ansiktet, altså. Ja. Og så har vi spilt spill. Ja, Xbox. Ja. Men det vi lurer litt på er, etter Skal vi danse Let's Dance i Sverige, så har det vært litt stille rundt da. Hva skjer, hvor går veien videre nå, og rent musikalsk da? Ja, det er jo et nytt album. Altså det at jeg har vært stille rundt meg, er fordi jeg liker ikke å liksom drive og blogge om ferien min og alt det der. Sånn jeg ville bare ta helt fri fra hele verden. Men nå er jeg i gang igjen, og nå spiller jeg inn plate i Gjerdrum. Og det er veldig artig å virkelig gjøre sånn musikantisk album, da, som jeg kaller det. Hva legger sånn, du det? At det ikke er veldig mye synt og sånn som det var i mine 2 første, fordi det var jo popalbum. Jeg liker jo å holde meg til sjangeren, liksom. Nå skal du rett og slett tilbake til røttene. Ja, jeg vil bruke liksom mitt talent til å arrangere ting og sånn da, sånn at det virkelig blir sånn fine sånn orkesterklanger, og vi har med virkelig gode musikere. Torstein Lofthus på trommer for eksempel, helt fantastisk, og Knut Bjørnar Aspol da, som produserer den, han har liksom kun produsert sånn inntil fingerspissene ren musikk da. Det blir spennende, gleder oss, men du kan ikke si så mye mer, men plata kommer i juni, så det er ikke lenge til. Nei, men nå har i hvert fall de fleste musikerne vært i studio, og i går hadde vi Stian Karstensen, som jeg ble bare helt bergtatt av. Helt fantastisk trekkspill. Jeg tror ikke jeg har hørt så bra trekkspill før. Vet du er en utrolig kompleks person, Rybak. Jeg er det. Og vet du hva, kan vi bare ta et sånn veldig kort ting som jeg ikke har så mye med det her. Jeg er veldig dårlig på comebacks, jeg merker til. Sånn, når det var jo, vi hørte på låt, så tenkte jeg, du sa jo til meg at jeg hadde stive brystvorter. Ja, men du sa det, du kan ikke komme unna det. Og da bare gapte jeg, ikke sant? Men jeg burde jo egentlig komme i comeback, og man tenker alltid på, jeg skulle ha sagt det. Men nå som jeg faktisk har den makten da, kan ikke du si til meg, her sitter du med stive brystvorter, si det en gang til. Ok, dette står ikke i manus. Alexander Rybak, det er tidlig morgen, du har nesten ikke kledd på deg, og det er stive brystvorter i lufta. Ja, det er jo ikke rart på denne tiden av året, si. Ja, ok, sånn. Så har vi gjort det. Ok, vi skal gå videre, Alexander, vi er litt spente på deg, for at du har et kutt der på PC-en som vi skal få høre fra den nye plata di. Og det betyr da ikke at jeg har kuttet PC-en. Nei, men da på alt ligger nå digitalt, ikke sant? Dette er noe som er mastret, jeg vet ikke, som skal inn, i hvert fall på den platen som slippes i juni. Si litt om det vi skal høre. Det står bare sang 2 her. Når jeg først har med meg musikere da, så er jeg veldig glad i sånn soloer midt i sangen. Og jeg har liksom arrangerte soloer. Det er jo ikke musikere i Norge vant til egentlig. Men de var veldig takknemlige for litt regi da, for en gangs skyld i et prosjekt. Så jeg håper det her er da altså Stian Karstensen. På trekkspill, en liten pik på hva som kommer på plata. Og litt av meg da, ja. Nydelig. Ja. Vi kan også si stikkord da videre på plata er visor.
Ja. Jeg sa det på svensk, jeg. Ja, det kan man også si. De er like gode på viser som nordmenn. Jeg vil i hvert fall, altså viser ligger jo veldig tett inntil mitt hjerte. Det er liksom det mest ekte man kan få av musikk. Så jeg gleder meg til å avsløre etter hvert hva og hvem og hvorfor og hva, ja. Folk blir sikkert litt nysgjerrig, men i hvert fall en ting som er sikkert, det er at du pakker bagen, drar til Snåsamannen nå på lørdag, spiller i kirken, får han en slags jubileumskonsert, og så, mine damer og herrer, blir du på søndag vår offisielle reporter, men da på nett, nrk.no. Ja, fordi man har ikke noen reportere på TV. Da sender de jo hovedsendingen. Men det blir veldig spennende for meg som driver og stotrer fram og snubler av og til i ordene mine og sånn, og være reporter. Men jeg håper NRK har tenkt veldig nøye igjennom. Det var det helt sikkert en ære å ha deg til å dekke da Düsseldorf fra sidelinja. Alt det vil du få på nrk.no. Men hvem vet? Lykke til til Stella. Ja, lykke til til Stella. Hvilken plass vil du tippe nå da? Noen dager før, for tirsdag er altså første delfinale. Det er jo litt sånn der at det er jo litt vanskelig å vinne rett etter at Norge har vunnet, men jeg tror likevel at den låta er så sinnssykt bra at den har jaggu meg sjanse til å vinne overlegent, den altså. Og du som har så mye penger kan være med å spleise Ja. på NRK. Da vet dere det, Ida og Pål, at han setter seg på